It's always hurry up and wait for your big break to come around. But if I crack the code a little late, I'm supposed to blame my age and not this town. Yeah, that don't make no sense to me. Cause if time to find... Er du fornøyd med servicen? Ja, jeg er helt utrolig bra. Er det? Ja, det er fantastisk bra. Og så er det jo både gode produkter også. Ja. Ja, jeg har formater i samme produkter. Ja. Så du er fornøyd, du? Ja, veldig fornøyd. Jeg er det. Det er virkelig så bra. Det er ikke alle som er klar over at dere baller med dette her i Nell. Nei, det er ikke alle som vet om. Vi prøver jo også å nevne det når folk har med seg hunder innom, og vi hører at det klikker på gulvet. Hvor han kunden sa at det var så god service her. Hvor viktig er det for en butikk? Det er jo veldig viktig sånn at kunden er fornøyd, så da kommer de tilbake. Det er jo veldig kjekt å snakke med dem og høre at de er så fornøyd med oss. Det gir oss en glede med å komme på jobb da. Ja. At de faktisk er fornøyde med det vi holder på med i butikken. Er det noe dere er spesielt gode på da? Det må jo være kundeservicen. Vi prøver jo å hjelpe så godt vi kan der når folk har spørsmål og sånne type ting. Så vi prøver jo også å hjelpe de gjerne med å tipse og om ting som de kanskje gjerne ikke har tenkt på. Mm. Som kanskje til oppdragelsen og sånne type ting til dyrene sine. Så da fikk dere bekreftelse på det når dere ble kåret på månedsbutikk? Yes, det gjorde vi. Så kjekt. Det, ja, veldig kjekt. Det varmer godt å vite at kundene er såpass fornøyde med oss at de har lyst til at vi skal bli månedsbutikk. Hva er det dere selger mest av i denne butikken da? Det er nok tørrfôr til både hund og katt. Alle trenger jo fôr. Og da har vi kvalitetsfôr som vi kan tilby. Det er veldig godt å vite at kunder er såpass fornøyde med oss at de tar seg de lille sekunder for å stemme på oss. Så det var veldig kjekt.